Bortenfor alt i et land i det fjerne, over bakker og berg bak den 11. stjerne, finnes et snødekket isfjell der hvitpepperen gror. Det er her julenissen har sitt kontor. Det er 2. desember, og 22 dager igjen til jul. Nissefar vandrer hvileløst fram og tilbake på kontoret sitt. Han ser på det tekniske verdenskartet som henger på veggen. Det avslører at det fortsatt er mange gaver igjen å produsere før det kan bli jul. Han griper fortvilet etter løsninger han ikke finner. Nissefar tar intercom. Det blir ingen jul i år, folkens. Det er plett umulig å lage jul for folk. Nissefar ser opp på intercom uten å få noe svar. Han sitter under bordet, gjemmer hodet, folder så hendene og ber en stille bønn. Så får han en idé. Han griper telefonen, slår et nummer og venter på svar. Velkommen til Klarsyn-telefonen. Hva kan jeg se for deg? Det banker på døren til nissefar, og han legger brått på telefonen, men han lukker ikke opp. Så lyder det «fum!», og det kommer seilende inn en beskjed i vakuumpumperøret. Nissefar åpner beholderen og leser høyt hva som står på lappen. «Slipp meg inn. Du trenger hjelp.» Nissefar åpner døren, og inn spankulerer Nisseline med en stor bunke papirer under armen. «Ingen i hele verden kan hjelpe meg nå. Smånissene mine er uerstattelige.» «Se her, du.» Nisseline slenger papirbunken på pulten til nissen. Vips, så henger det 8 CV'er på veggen. «Slutt å pipe», sier Nisseline. «Jeg skaffer vikarer.» «Vikarer!» En mer spesiell nisselatter avslutter 2. desember. Det er 22 dager igjen til jul.